en tilbake til hotellet I København. Siden vi lagde mange sanger her, så tenkte jeg at dere vil få en bedre forståelse av sangene hvis dere visste hvordan hotellrommet I København så ut. Så da har vi laget en sang om hvordan det faktisk så ut, det hotellrommet som vi lagde sangen. Hei, du lurer sikkert på hvordan hotellrommet I København så ut. Vel, vel, det skal jeg fortelle deg om nå. Det var fint. Det var rett.